begins. Yeah, first up for resilience. What the? There's the goals, huh? Yeah, we're done. Yeah, Blake grab by almost. Let's give you a go down one. Om ett och ett halvt minuter. Vi blir ganska kraftigt flanka. Ja. Ja, jag dör den. Vi blir kraftigt flanka. Reality is an opinion, one that I disagree with. Vänta, jag trapp dem in i spån nå. Ja. Fordi jeg trakk Inara, og så ble hun teleportet, mens jeg er akkurat samme tikk, ikke sant, som den kulen min trakk henne, så den ble med henne inn i spawn når hun teleportet. Ja. Ja, jeg prøver, jeg bare gjør det. Det ser ut litt med en flank. Legg deg til en totem nå. Du gikk akkurat ut av den. Det er bra. Det er backa bak oss. Done.
Ja, jeg prøvde å hjelpe deg med healing totemet mitt, men jeg måtte også prøve å holde liv igjen oppe. Jeg har healing totemet mitt på her nå. Jeg healer som jeg bare kan. Utrolig god. Du er avsperret. Jeg kan ikke hjelpe deg. Jeg prøvde den. Jeg ble fanklart. Faktig fra alle spill. Ja, den er slags jeg prøver å komme fra i strap. Point spawning in 15 seconds. Ja, jeg vet. Jeg er på bekken nå. Jeg er så nærmere å være død. Han er bak oss nå. Vi vinner på han. Dorset er på alle han. Han Dorset taper. Takk så. Rekk av bak oss alltid i bygningen på et sant. Jeg er veldig low, og jeg blir flanka, og jeg er død. Nei, jeg kommer til å skrive hvertfall.
healing mom. Back up, Ja, 2 sekunder igjen. Jeg død. Ultimate is ready. Point spawning in 15 seconds. Say hello to my little friend. 5, 4, 3, 2, 1. Fordi de pusher der, men jeg veldig low. Nice. Ja, begge healerne var døde. Der ok, jeg døde. Nå det helt her. Du har ikke heals her. Nå du heals. Nice.
Back. Bak oss, foran oss, overalt. Inni trynet mitt. Hvis du får litt ganske langt tilbake faktisk, så det... Not as good a loop. I'm ulting. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Left. Nice. Jeg døde. Go fast. Yeah.